Nå er det flott du vil veien for. Nå må du til banken. Jo. Kom igjen opp i fastninger, sprek opp med. Kom igjen. Ja, bra. Neste ball. Opp i angrep, gutta. Opp i angrep. Løp. Du har ikke lov med. Bra jobba. Les reglene. Jeg har gjort det hver gang. Men du får ikke lov til det. 2 poeng. 5 på nesaten. 1 poeng. Jeg går. De får 3 poeng i totalt. En fra midten. Dere skal stoppe klokken, Jesper. Nei, det er ikke løpende tid, det er effektiv tid. Du skal stoppe klokken, det er effektiv tid. William, flere pasninger.
bli ett poäng. Försvar gutta, försvar. Fin man, fin man. Pass på gutta. Det är du. Thank you.
Tilbake i forsvar. Min mann. Med vapen. Men det spiller ingen rolle, han får ikke laget. Han får ikke... Let's do it!
Lade bort det. Vänta, Good!
Bra, gutta! Nei, bra forsvaret! Følg med, gutta!
press, og den åker passninger. Kom deg ut, Erlend. Retur! Herman, du slår ham. Erlend tilbake, tilbake! Hvem ball? Og i passninger. Videre, videre. Se videre, se videre. Ut, Erlend, ut! Hva det vi driver med, gutta? Erlend!
Løp, Arman!
armene over linjen. Pass på midten nå. Det er fragrant foul, kødder du, eller?
Du har ett poeng.